Leksjon 1. Gjesteanmeldelser. Start med å lese anmeldelser fra tidligere gjester. Det vil gi deg en idé om stedets kvalitet. Ja. Anmeldelser kan fremheve fordeler og ulemper. Jeg ser vanligvis etter kommentarer om renslighet og service. Dette er viktige faktorer ved valg av overnatting. Jeg er enig. Det hjelper å ha realistiske forventninger. Nøyaktig. I tillegg kan det hjelpe deg å unngå ubehagelige overraskelser. Jeg skal definitivt ha det i bakhodet for min neste tur. Lykke til med planleggingen. Leksjon 2. Visumsøknad. Trenger du ytterligere hjelp? Lykke til med visumsøknaden. Takk. Jeg setter pris på din støtte. Jeg håper alt går på skinner for deg. Jeg er håpefull. Det er imidlertid litt stressende. Jeg kan tenke meg. Bare ta det et skritt av gangen. Det er planen. Jeg skal holde meg organisert. Det er en smart tilnærming. Du kommer deg gjennom det. Takk. Jeg skal holde deg oppdatert på fremgangen min. Leksjon 3. Merkevalg. Ja, jeg kjøpte et annet merke. Forhåpentligvis er den like god som den forrige. Jeg har hørt gode ting om det, så jeg er optimistisk. Det er betryggende. Å prøve nye ting kan være spennende. Absolutt. Det handler om å finne det som fungerer best for deg. Nøyaktig. Jeg elsker å utforske nye produkter. Samme her. Det holder ting friskt og interessant. Jeg skal også sjekke det ut. Fortell meg hva du tenker når du gjør det. Leksjon 4. Forfatterens motstandskraft. En romanforfatter under terrorangrep er et gripende tema. Hvert fortvilelse murrer nok en gang, ikke en pluggnikkel. Men jeg nekter å gi opp skrivedrømmene mine. Det er ånden. Resiliens er nøkkelen for enhver forfatter. Ja. Hver utfordring er en mulighet til å vokse. Jeg beundrer den tankegangen. Det er inspirerende for andre. Takk. Vi har alle våre kamper, men vi må presse igjennom. Absolutt. Kreativt uttrykk er verdt å kjempe for. La oss fortsette å støtte hverandre på reisene våre. Leksjon 5. Reiseplaner. Høres avslappende ut. Hvordan vil du reise dit? Jeg tar et tog, det er mer behagelig. Det høres flott ut. Foretrekker du tog fremfor fly? Ja, jeg nyter naturen fra togvinduet. Jeg er enig. Har du en favorittrute? Kystruten er vakker, spesielt under solnedgang. Wow, jeg kan tenke meg. Har du reist med tog før? Ja, mange ganger. Det er alltid et eventyr. Det får meg til å reise med tog også. Leksjon 6. Frokostalternativer. Er frokost inkludert på hotellet?
Ja, det er en liten tilleggsavgift. Det er godt å vite. Hva serverer de? De har en rekke alternativer, som egg og bakverk. Høres deilig ut. Liker du å prøve forskjellige frokoster? Absolutt. Jeg elsker å starte dagen med noe nytt. Jeg også. Hva er din favorittfrokostrett? Jeg liker veldig godt pannekake med sirup. Det høres perfekt ut for en morgengodbit. Leksjon 7, kollektivtransporttips. Skal vi ta bussen til byen? Ja, bare husk å trykke på kortet ditt når du går ombord og ut for å betale prisen. Godt tips. Er busstjenesten pålitelig? Vanligvis, ja. Det er en praktisk måte å reise på. Hvor ofte går bussene? De kommer hvert 15 minutt i rushtiden. Det er ganske ofte. Finnes det andre transportmuligheter? Ja, det er også en T-bane i nærheten. Stor. Jeg skal sjekke rutene før vi drar. Leksjon 8, beslutningsdilemma. Det er alltid vanskelig å velge. Spurte du om noen meninger? Ja, jeg spurte noen venner. De hadde alle forskjellige ideer. Det kan gjøre det enda vanskeligere, ikke sant? For mange valg. Nøyaktig. Jeg vil bare ta den beste avgjørelsen. Har du begrenset det i det hele tatt? Litt, men jeg føler meg fortsatt usikker. Kanskje du bør skrive ned fordeler og ulemper. Det er en god idé. Det kan hjelpe meg å rense tankene mine. Sikkert. Noen ganger blir det lettere å se det på papir. Leksjon 9, utsettelsesved. Hei. Er du bekymret for utsettelse? Ja, det er et stort problem for meg. Jeg fortsetter å utsette ting. Jeg forstår. Det kan være så fristende å utsette oppgaver. Absolutt. Jeg finner alltid distraksjoner. Har du prøvd å sette deg små mål? Egentlig ikke, men det høres nyttig ut. Det hjelper å dele opp oppgaver i mindre deler. Det gir mening. Jeg skal prøve den metoden. Stor. Du kan føle deg mer dyktig også. Leksjon 10, Essentials for Game Night. Absolutt. I tillegg til spillene, hva gjør spillkvelden din spesiell? Jeg synes snacks og drinker virkelig setter stemningen. Ja, velsmakende snacks kan gjøre alt bedre. Og selskapet? Gode venner gjør det minneverdig. Jeg er enig. Det handler om å ha det gøy sammen. Har du et favorittspill for disse kveldene? Jeg elsker å spille strategispill. De får alle til å tenke. Det høres spennende ut. Jeg foretrekker selskapsspill. Festspill er flotte for latter og dumme øyeblikk. Leksjon 11, kostholdsdilemma.
Bør jeg vurdere en spesifikk diettplan eller begrense visse typer mat? Det avhenger virkelig av dine mål og livsstil. Det gir mening. Jeg vil spise sunnere. Kanskje det kan hjelpe å starte med små endringer. Som hva? Du kan prøve å legge til mer frukt og grønnsaker. Jeg liker den ideen. Det høres overkommelig ut. Ja, og det kan gjøre måltidene dine mer fargerike også. Fargerike måltider er alltid mer tiltalende. Leksjon 12. Verdifull veiledning. Det kan hjelpe mye. Jeg er enig. De kan gi nyttig veiledning. Har du noen gang jobbet med en trener? Ja, jeg hadde en mentor en gang, og det var fantastisk. Mentorer kan virkelig endre perspektivet ditt. Det gjør de. Jeg lærte så mye av min erfaring. Hva var den mest verdifulle leksjonen du fikk? Å tro på meg selv, uansett utfordringer. Det er en sterk lærdom. Det kan være livsendrende. Leksjon 13. Deltakelseskraft. Ut av dette andre byrået ble denne deltakelsen født. Deltakelse ble kjent i samfunnet. Ja, det førte virkelig folk sammen. Jeg elsker hvordan det oppmuntrer til samarbeid. Samarbeid kan føre til fantastiske ideer. Nøyaktig. Å jobbe sammen gjør oss sterkere. Ble du med på noen arrangementer med dem? Ja, jeg gikk på noen workshops. De var flotte. Jeg burde prøve å delta mer neste gang. Leksjon 14. Gå fremover. Feil skjer. Lær å gå videre. Jeg er imidlertid redd for å mislykkes i livet. Det er naturlig å føle det slik. Alle opplever fiasko. Sant, men det kan være vanskelig å akseptere. Jeg forstår. Alt er en del av vekst. Hvordan takler du frykt for å mislykkes? Jeg minner meg selv på at hver feil er en leksjon. Det er et flott perspektiv. Jeg må omfavne det. Ja. Fokuser på reisen, ikke bare destinasjonen. Leksjon 15. Kunstpreferanser. Maleri? Hva med deg? Å, det høres fascinerende ut. Jeg foretrekker digital kunst. Digital kunst er så allsidig. Hva liker du å lage? Jeg elsker å designe karakterer og landskap. Det er kult. Bruker du noen spesiell programvare? Ja, jeg bruker for det meste Procreate og Photoshop. Det er populære valg. De tilbyr flotte verktøy. Absolutt. Det hjelper å bringe ideene mine ut i livet. Jeg vil gjerne se noe av arbeidet ditt en dag. Leksjon 16. Historiske kamper. Disse kreftene har nesten ødelagt nasjonen vår tidligere. De plager oss fortsatt. Det er en konstant kamp. Ja,
Historien har lært oss mange lærdommer. Vi må lære av disse feilene for å komme videre. Nøyaktig. Å forstå fortiden er avgjørende for vekst. Hvordan tror du vi kan forbedre fremtiden vår? Ved å fremme enhet og forståelse blant mennesker. Jeg er helt enig. Dialog er viktig. Sammen kan vi skape en lysere fremtid. Leksjon 17. Kultursjokk. Steve hadde en annen opplevelse enn det han var vant til i begynnelsen. Steve led av kultursjokk. Hele livet hans virket annerledes. Det kan være tøft. Å tilpasse seg et nytt miljø tar tid. Det gjør det virkelig. Hva tror du hjalp ham? Jeg tror det gjorde en stor forskjell å få nye venner. Ja, støtte fra andre kan lette overgangen. Å lære om den nye kulturen er også viktig. Nøyaktig. Det bidrar til å bygge forståelse og aksept. Forhåpentligvis føler han seg mer hjemme nå. Leksjon 18. Gåsesnakk. Hørte du gåsen tute? Ja, det høres ganske høyt ut. Tror du den liker oss? Jeg tror ikke det. Det virker litt sint. Kanskje den vil ha mat eller føler seg truet. Det er nok sant. Gjess kan være beskyttende. Jeg har hørt at de kan jage folk bort hvis de føler at deres territorium er i fare. Høyre. Jeg tror jeg holder avstand. God idé. La oss nyte parken fra et trygt sted. Ja, la oss finne en fin benk unna tutingen. Leksjon 19. Hageunderverk. Har du sett grønnsakshagen i bakgården? Ja, det ser fantastisk ut. Hvilke grønnsaker dyrker de? De har tomater, paprika og til og med noen gulrøtter. Det høres deilig ut. Liker du hagearbeid? Det gjør jeg. Det er tilfredsstillende å se planter vokse fra frø. Jeg er enig. Dessuten smaker ferske grønnsaker mye bedre. Absolutt. Og det er blomster og et tre også. Det er som et miniparadis. Vi burde plante noe sammen. Det ville vært gøy. La oss planlegge det. Leksjon 20. Sportsforhold. Hørte du om spillernes forhold i den ligaen? Ja, det er overraskende at de måtte akseptere dem. De hadde ingen andre ligaer tilgjengelig, ikke sant? Nøyaktig. Det må ha vært frustrerende for dem. Det får deg til å lure på alternativene deres. Spillere fortjener bedre muligheter til å konkurrere. Ja, og det påvirker karrieren deres også. Jeg håper flere ligaer åpner seg snart. Det vil definitivt hjelpe alle involverte. Leksjon 21. Værovervåking. Har du sjekket været i dag? Ikke ennå. Hvordan er det ute? Det er sol nå, men det er ventet regn senere. Det er typisk. Været kan endre seg så fort.
Du kan se værmannen på TV for oppdateringer. Ekte. Det er alltid godt å holde seg orientert. Jeg liker også å sjekke telefonen min for raske oppdateringer. Smart idé. Jeg burde begynne å gjøre det oftere. Det hjelper med å planlegge aktiviteter for dagen. Leksjon 22. Jordens bevegelse. Visste du at jorden dreier seg rundt solen? Ja, det er fascinerende. Hvor lang tid tar det? Det tar omtrent 365 dager for en hel revolusjon. Det er et helt år. Hva med rotasjonen? Jorden roterer om sin akse hver 24 time. Så det er derfor vi har dag og natt. Nøyaktig. Solen står opp og går ned på grunn av det. Vitenskap er så interessant, er det ikke? Absolutt. Det forklarer så mye om vår verden. Leksjon 23. Maldivenes skjønnhet. Har du noen gang hørt om Maldivene? Ja, jeg har hørt at strendene deres er fantastiske. Det er de virkelig. Vannet er så klart. Jeg vil gjerne besøke en dag. Det er et perfekt tilfluktssted for avslapning. Vet du om det er dyrt å reise dit? Det kan være, avhengig av årstid og hotell. Jeg sparer til det. Det høres verdt det ut. Definitivt. Det blir en tur å huske. Leksjon 24. Turpriser. Jeg er nysgjerrig på turprisene i det området. Ja, hva er prisklassen for turene? Prisene varierer avhengig av type tur. Det gir mening. Noen turer inkluderer måltider, ikke sant? Ja, og andre kan tilby spesielle aktiviteter. Jeg foretrekker en tur som inkluderer lokale opplevelser. Jeg også. Det gjør turen morsommere. La oss se på å bestille en snart. God idé. Vi kan planlegge eventyret vårt sammen. Leksjon 25. Mozarts reise. Visste du at Mozart var musiker for keiseren av Østerrike? Ja. Han hadde en så bemerkelsesverdig karriere. I løpet av disse årene komponerte han mange kjente stykker. Det er imponerende hvor mye han fikk til i ung alder. Talentet hans var virkelig ekstraordinært. Jeg elsker å høre på musikken hans. Det er tidløst. Absolutt. Det inspirerer fortsatt musikere i dag. Vi burde gå på en klassisk konsert en gang. Det høres fantastisk ut. Leksjon 26. Cloud Imagination. Har du noen gang sett på skyer og forestilt deg ting? Hele tiden. Det er som et kreativitetsspill. Jeg så en gang en sky som så ut som en vogn. Det er utrolig. Følte du at du kunne kjøre den? Ja, det var en morsom tanke. Fantasi gjør alt mer magisk. Definitivt.
Det er som å se kunst på himmelen. Det burde vi gjøre oftere. Avtalt. Skyting er så avslappende. Leksjon 27, fargerike valg. Har du sett de nye skoene? Ja, de kommer i forskjellige farger. De ser flotte ut. Hvilken farge liker du best? Jeg lener meg mot de blå. De blå er fine. Jeg liker også den røde. Rødt er dristig. Det ville skille seg ut. Nøyaktig. Alt handler om personlig stil. Stor. La oss velge en vi begge liker. Høres perfekt ut. La oss gå på shopping snart. Leksjon 28, bussholdeplasser. Det høres ut som en god idé. Vet du hvordan du finner bussholdeplassene? Ja, jeg pleier å sjekke en app på telefonen min. Den viser nærliggende bussholdeplasser. Hvilken app bruker du til det? Jeg bruker Citymapper. Det er veldig nyttig for offentlig transport. Det høres interessant ut. Er det tilgjengelig i alle byer? De fleste større byer har det. Det er ganske populært. Stor. Tror du den viser bussankomster i sanntid? Ja, det gjør det. Du kan se når bussen kommer. Det er veldig praktisk. Jeg burde laste den ned. Leksjon 29, Publishing Giants. Har du hørt om forlagsgigantene? Ja, som Joseph Pulitzer og William Randolph Hearst. De forandret journalistikkens verden, ikke sant? Absolutt. De gjorde oppsiktsvekkende nyheter populære. Hva synes du om sensasjon i nyheter? Det kan være underholdende, men det mangler ofte dybde. Det er sant. Folk vil ha fakta, ikke bare drama. Greit, men noen ganger selger drama bedre. Det er en vanskelig balanse for journalister. Leksjon 30, store forfattere. Hvem er din favorittforfatter? Jeg beundrer William Shakespeare. Hans skuespill er tidløse. Det har vært mange store forfattere, men Shakespeare skiller seg ut. Definitivt. Språket hans er så rikt og poetisk. Hva er ditt favoritt-Shakespeare-spill? Jeg elsker Romeo og Julie. Historien er så tragisk. Jeg foretrekker Hamlet. Det er så komplekst og dypt. Ekte. Shakespeare forsto virkelig menneskelige følelser. Hans innflytelse på litteraturen er utrolig. Leksjon 31, forhandling av fordeler. Det er flott. Var det andre fordeler du forhandlet frem? Ja, jeg ba om flere feriedager. Det er smart. Mer fri er alltid bra. Det trodde jeg også. Det hjelper med balanse mellom arbeid og privatliv. Var de enige om det? Ja, de var ganske fleksible med forespørselen min.
Det er en vinn-vinn-situasjon. Det er det definitivt. Jeg føler meg verdsatt i jobben min nå. Glade ansatte gir en bedre arbeidsplass. Leksjon 32, sollys trenger. Godt å vite. Og hva med sollys? Hvor mye trenger de? Planter trenger vanligvis minst 6 timer med sollys om dagen. Det høres mye ut. Hva om de får for mye? For mye sollys kan brenne bladene deres. Så det handler om balanse, ikke sant? Ja, akkurat. Hver plante har sine egne behov. Hvordan finner du ut hva som er best for hver plante? Jeg sjekker på nettet eller leser hagebøker. Det er en god idé. Jeg burde lære mer om det. Leksjon 33, seafood-skjert. Du må prøve den ferske sjømaten på en av de lokale sjømathyttene. Det høres deilig ut. Hva er deres spesialitet? De har fantastiske fisketaco og muslingsuppe. Enorm. Jeg elsker å prøve lokale retter. Du kan smake friskheten i hver bit. Er det dyrt? Egentlig ikke. Det er ganske rimelig for kvaliteten. Perfekt. Jeg skal sørge for å besøke en. Du vil ikke angre. Leksjon 34, resultatdivisjon. Definitivt. Vi bør også fastslå hvordan overskuddet skal fordeles. Rett, det er viktig å være tydelig fra starten. Bør vi lage en skriftlig avtale? Ja, det ville bidra til å unngå misforståelser senere. Hvordan skal vi dele overskuddet? Kanskje basert på hver enkelt persons bidrag. Det høres rettferdig ut. Åpenhet er nøkkelen. Avtalt. Det vil bidra til å opprettholde et godt samarbeid. La oss snart utarbeide avtalen vår. Leksjon 35, amatørregler. Visste du at noen idrettsutøvere mottok penger og ble diskvalifisert? Ja, jeg leste om det. Amatørreglene kan være strenge. Det er interessant hvordan regler påvirker idrettskarrierer. Definitivt. Mange idrettsutøvere står overfor tøffe valg. Bør det ikke være mer fleksibilitet i reglene? Kanskje, men det er komplisert å administrere. Ekte. Å balansere rettferdighet og konkurranse er utfordrende. Nøyaktig. Det er en debatt som fortsetter i idretten. Jeg håper på bedre løsninger i fremtiden. Leksjon 36, en historisk fortelling. Har du hørt om Pocahontas? Hun var bare 12 da hun prøvde å redde et liv. Ja. Det er en fascinerende historie. Hun tryglet for farens liv under en konflikt. Tapperheten hennes var bemerkelsesverdig, men dessverre endret det ikke resultatet. Det er hjerteskjærende. Tenk å være så ung og møte slike utfordringer. Jeg vet. Det viser hvor komplisert historie kan være. Absolutt.
Historien er fylt med historier om mot og tragedie. Tror du historien hennes fortsatt er relevant i dag? Ja, det lærer oss om empati og forståelse på tvers av kulturer. Veldig sant. Det er en sterk lærdom for oss alle. Leksjon 37. Hobbyer betyr noe. Jeg har blokkert bestemte tider i kalenderen min for hobbyer. Det høres flott ut. Hvilke hobbyer liker du? Jeg elsker å male og gå på tur. De hjelper meg å slappe av. Jeg liker å lese og bake. De gir meg glede. Det er viktig å få tid til det vi elsker, er det ikke? Definitivt. Det bidrar til å redusere stress og holder oss glade. Hva er din favorittbok å lese mens du slapper av? Jeg liker virkelig mysterier. De holder meg på kanten. Det er spennende. Jeg kan prøve et mysterium neste gang. Leksjon 38. Reisetrender. Har du lagt merke til hvor populært å reise på Stillehavskysten? Ja. Turister strømmer til California hvert år. Det er fantastisk. Hva tror du tiltrekker dem mest? Jeg tror det er det vakre landskapet og strendene. Og kulturen? California har så mye å tilby. Absolutt. I tillegg er matscenen også utrolig. Hva er din favoritt-California-rett? Jeg elsker fisketaco. De er friske og deilige. Høres fristende ut. Jeg må prøve dem neste gang. Leksjon 39. Oppgavestyring. Jeg blir alltid overveldet over prosjektene mine. Jeg forstår. Det hjelper å bryte ned større oppgaver til mindre. Ja. På den måten føler jeg meg mindre stresset og mer fokusert. Nøyaktig. Og du kan feire små seire underveis. Høyre. Det gjør hele prosessen morsommere. I tillegg hjelper det å sette spesifikke tidsfrister for hver oppgave. Ekte. Det holder meg ansvarlig og på rett spor. Bruker du noen verktøy for å hjelpe med det? Jeg bruker en planlegger og noen apper på telefonen min. Leksjon 40. Tatoveringer og meninger. Moren min sa nei til tatoveringsideen min. Virkelig? Hva ville du ha? Jeg trodde en tatovering på armen min ville være fin. Det høres interessant ut. Hvilket design tenkte du på? Kanskje noe meningsfullt, som et sitat eller symbol. Jeg elsker den ideen. Det gjør det personlig. Nøyaktig. Jeg vil at den skal representere noe spesielt. Har du tenkt på hvordan det kan påvirke karrieren din? Ja, det er en bekymring, men det er mitt valg til slutt.